sammen. I dag har jeg lyst til å snakke litt mer om det vi var inne på forrige gang. I forrige video så snakket vi om hvorfor bør vi praktisere yoga hver eneste dag. Hva slags fordeler gir det oss å ha en konsistent praksis, en praksis som vi forholder oss til over en viss periode. Og vi kalte det for sadhana. Og vi snakket også om at sadhana kan være mye mer enn bare en yoga- og meditasjonspraksis. Så dersom du fortsatt er litt usikker på hva sadhana betyr, og hvorfor du bør praktisere yoga hver eneste dag, så anbefaler jeg å se den forrige videoen, og den kan du finne rett under her. Den vil gi deg mye mer klarhet i forhold til hva denne videoen kommer til å dreie seg om. I denne videoen så har jeg lyst til å gå litt dypere inn i emnet om sadhana, og snakke om hva er det som skjer med deg, hva er det som skjer med kroppen din, hva er det som skjer med psyken og underbevisstheten din når du tar en praksis og forholder deg til den i en gitt periode over 40 dager, 90 dager, 120 dager og 1000 dager i strekk. Hva er det som vil skje med deg? Hva slags fordeler kan du oppleve ved å ha en konsistent praksis? Det vi ønsker å gjøre er å knekke våre vaner, vi ønsker å bryte våre vaner. Det finnes egentlig ikke noen gode eller dårlige vaner. Men når du vender deg til å gjøre noe automatisk, og du gjør det på autopilot, så tyder det bare på at du er ikke i øyeblikket. Du tar ikke bevisste avgjørelser, du tar ikke bevisste valg. Og det kan være problematisk i lengden. Det kan ende opp med å påvirke deg på så mange måter. Veldig mange av våre vaner sitter i underbevisstheten vår. Vi begynte allerede å danne dem fra vi var små, fra vi var bittesmå, og fortsatte å gro og utvikle oss og dra med oss ting fra fortiden. Og disse vanene, en væremåte, måten du er på, måten du kommuniserer på, hvordan du tenker, hvordan du forholder deg til andre mennesker, det er også typiske vaner vi har vent oss til å være sånn. Og jo lenger du praktiserer noe, jo lenger du praktiserer en og samme ting over en periode, jo dypere vil det sette seg, jo dypere inn i psyken vil det sette seg, og jo dypere inn i underbevisstheten vil det sette seg, og jo lenger tid vil det ta å bryte denne vanen. Derfor ønsker vi å gjøre det, fordi det er ikke sunt å ha vaner som går på autopilot, uansett om det er gode eller dårlige vaner. Når du gjør noe automatisk, så tyder det bare på at du er ikke til stede. Du tar ikke bevisste avgjørelser. Du bare reagerer på dine impulser uten å reflektere over hvor sunt det er for deg. Og det er det vi lærer i sadhana. Vi velger bevisst å gå gjennom en og samme situasjon over en periode. Og hver gang vi går gjennom den situasjonen, så ser vi den med nye øyne, og vi gir oss selv muligheten til å håndtere det annerledes. Det som er hovedformålet med selve sadhana, det er ikke å gjøre de samme yogasettene, de samme yogaøvelsene over en gitt periode, men det er å lære deg å gå inn i en tilstand av nuet, i en tilstand hvor du er helt 100% tilfredsstilt i øyeblikket. At du føler ikke at du trenger å gå noe sted. Du føler ikke at du trenger å få noe fra utsiden for å føle deg vel. At du trenger ikke å forandre på din personlighet eller noe som helst. Du bare lærer å være i øyeblikket. Du kommer så dypt inn i nuet at du innser at dette øyeblikket er mer enn nok. Og når du befinner deg i øyeblikket, så hva enn du ser, hva enn du møter, hvilken enn situasjon du er i, så vil du se det med nye øyne. Og hvis du er tilstedeværende, så vil du også ha muligheten til å håndtere situasjonen bevisst. Og på den måten så bryter du vaner. Derfor har vi en konsistent praksis som varer over en periode. Det er ikke bare noen tall vi har satt. Dette er en hel vitenskap. Og den vitenskapen går ut på hvor lang tid det tar for cellene i kroppen din å skifte ut informasjon. De røde blodcellene bærer med seg informasjon opp til 120 dager, så alle dine inntrykk, alt det du observerer i øyeblikket, alle dine følelser og tanker blir innprintet i
cellene og den informasjonen er i kroppen din opp til 120 dager. Så derfor tar det opp til 120 dager å danne et helt nytt mønster og få ut den gamle mønstret. Så hvis det nye mønstret ditt er total tilstedeværelse, klarhet, intuisjon og bevissthet, så vil det sette seg etter 120 dager mye dypere inn i psyken din og inn i underbevisstheten din. Så vi har 40 dager syklus. 40 dager er nok til å slutte å spise sjokolade. Hvis du har hatt lyst til å slutte å spise sjokolade, så er 40 dager mer enn nok til å gjøre det. Og etter 40 dager så vil du ikke ha så veldig lyst lenger. Men det kan fortsatt sitte i en ting i underbevisstheten som kan påvirke deg i løpet av dagen, som kan manipulere deg til å gjøre ting du egentlig ikke har lyst til å gjøre. Så 90 dager krever det for å gå inn i underbevisstheten og begynne å rense det derifra. Og ytterligere 120 dager, så 120 dager i strekk kreves det for å definere den nye væremåten, definere de nye tankemønstrene, definere den nye væremåten din, måten du er på. Så det er 120 dager er en ganske sterk praksis. Det tar egentlig ikke så veldig lang tid, og det er egentlig ikke så veldig lenge, men effekten er veldig, veldig synlig, ikke bare for deg. Alle vil se det. Hele verden vil se det, og du vil se hele verden med helt nye øyne. Og hvis du ønsker å ta det enda dypere og gå inn i å mestre den nye væremåten, mestre den situasjonen du har jobbet med, 1000 dager. 1000 dager så har du mestret det. Det krever faktisk en del trening. Hvis vi har for eksempel gjort noe siden vi var små, vi har hatt en uvane, kanskje vi har alltid hatt sånn dårlig selvtillit, og det har du har gjort det lenger enn 1000 dager. Det har satt seg veldig dypt på veldig mange lag, så dypt inn i psyken din, at det krever faktisk kanskje opp til 1000 dager med jevn praksis, kontinuerlig observasjon og omskriving av dine reaksjoner for denne situasjonen. Det krever faktisk såpass lang tid for å omskrive det og danne en ny syklus. Men husk at allerede etter 40 dager så blir det lettere, men jo lenger, jo bedre. Derfor gjør vi sadhana. Derfor har vi disse praksisene, 40 dagers sadhana, 90 dagers sadhana. Og dersom du er interessert i å gå igjennom en sadhana, og du har lyst til å finne din sadhana, hvordan du kan skape en slik praksis og lære deg å være mer tilstedeværende og håndtere i livet ditt mye mer bevisst, så er du hjertelig velkommen til å bli med oss på 40 dagers yoga-utfordringer. Vi samles flere ganger i året og praktiserer en og samme sadhana med flere hundre andre elever samtidig. Så vi går gjennom den samme situasjon om igjen over 40 dager og opplever ganske store forandringer. Så du er hjertelig velkommen til å lese mer om det og bli med oss på vår neste 40 dagers utfordring. Mer informasjon kan du finne under denne videoen. La meg gjerne vite hva du syns. Hvis du har noen kommentarer til sadhana, hvis du har noen spørsmål angående det, så skriv det gjerne inn i kommentarfeltet under. Husk å klikke en like dersom du likte videoen. Det vil hjelpe meg å nå ut til flere mennesker. Og del den gjerne videre til noen som du føler det kan være nyttig for. Dersom du har noen spørsmål, la meg vite det. Kanskje jeg kan lage en video om det til neste gang. Tusen takk, Sapna.